Ja, vi fortsetter å se på ulikheter. Og vi skal nå se på et eksempel fra sirkel 10b-boka på side 41. Der er det stilt opp noen ulikheter som er litt vanskeligere enn bare en sånn enkel ulikhet. Og vi ser på oppgave 4159. På oppgave D. Og der står det at man skal løse denne ulikheten. Løs ulikheten. Parentes. 2x pluss 1. Delt på. Med to tall bak, altså gange 2, minus, parentes, 3, minus x, er mindre enn, 3, parentes, x, pluss, så det er den ulikheten vi skal løse. Og for at jeg skal slippe opp å skrive det der inn nok en gang, så tar jeg bare og merker det her, høyreklikk, nei, og trykker på kontroll og se på tastaturet sånn at jeg kopierer det til utklippstavla. Så hvis du har sånne litt kompliserte uttrykk, så kan du egentlig, når du har skrevet oppgaven, så kan du bare kopiere det til utklippstavla. Og merke det. Og så trykker på kontroll og C. Du må holde inne kontroll og så trykker på C. Ok. Så. Og den ulikheten skal da løses. Og vi gjør da det samme som vi har gjort før her. Vi skriver inn uttrykket. Vi trykker på kontroll V for å få det frem igjen. Der ser du at det står. Men tegnet mindre enn som står der, det må byttes ut med mindre enn eller lik. Så jeg må sette er lik bak det her. Og så kan jeg trykke enter. Og da ser du at vi får et område her. Akkurat som da vi så på enkle ligninger, er ulikheter. Og det området er løsninga på ulikhet. Men igjen, for å få lest av helt riktig verdi, så tar jeg og skriver inn det her på nytt. Og da bytter jeg ut mindre enn med bare er lik. Så jeg gjør det om til ligning, sånn at jeg får en rett linje ned her. Så vi gjør det. Jeg kopierer det inn igjen. Limer det inn igjen. Ctrl V. Så bytter jeg ut mindre enn. Med er lik. Sånn. Og så trykker jeg enter. Da dukker det opp en svart linje her. Og den skal jeg endre fargen på. Sånn at den blir blå. Så skal vi gjøre den ganske tjukk. Jeg valgte vel 6 i sted. Og det gjør det samme her. Sånn. Så for å få lest av verdien der, så må vi først finne skjæringspunktet mellom den linja og x-aksen. Da gikk det litt galt. Vi prøver på nytt. Angre det der. Trykk på x-aksen, og så på den der linja. Da får vi opp et skjæringspunkt her. Så skal vi få vist frem koordinatene til det skjæringspunktet. Gå på basis, eller på det første skillearket. Og velg verdi der. Sånn. Og da skriver den inn 5,0. Og løsningen er jo noe som har med x å gjøre. Så x i det punktet her er jo 5. Og vi ser at det
det her farget området, det går nedover. Så løsningen at x mindre enn 5. Og det kan vi da skrive inn som løsning her. Løsning. X mindre enn 5. Ok. Så selv om den her ulikheten så ganske vanskelig ut, så ser du at GeoGebra løser den veldig enkelt. Men det da en metode der du må gjøre litt flere trinn enn det du gjorde når du løste bare vanlige ligninger. Jeg håper du fikk med deg hvordan dette ble gjort. Takk for oppmerksomheten.